siste kamp for sesongen i de rammene her med bluss og kveldskamp og alt mulig. Hvordan opplevdes det? Nei, det var en fantastisk atmosfære det. Det var flott innmarsj, artig med litt røyk og litt bluss. Det morsomt. Selv om vi på nivå 5, så det gøy å gjøre litt ekstra ut av det. Og veldig hyggelig at Follebu, riket med målen min i fjor, synes det var gøy å spille 2045. Det blir jo litt stemning og litt folk på tribunen nå. Hadde det vært en seriefinale, hadde det sikkert vært enda flere. Men det moro å lage litt liv rundt lokalfotballen, så det håper jeg mange setter pris på. Hvordan vil du oppsummere kampen? Nei, det var vel et lokaloppgjør. Det var både kort og utvisninger til begge lag og dramatikk, så sånn det ofte. Så det var vel ikke en spillemessig veldig god kamp, sånn jeg sitter med følelsen av nå. Vi får se litt på video. Det glimtvis bra, men det varierer, og inntrykket i første omgang vel at vi veldig upresise i passningsspill og litt langt unna i duellene. Så synes jeg vi kommer godt ut av ramma i andre omgang, og så får vi jo da en mann ut, og da blir det rokeringer igjen, så det blir veldig Hawaii eller hubba-bubba, ustrukturert, så da det litt utfordrende, men fantastisk innsats av gutta, heroisk arbeid og viser vinnevilje, viser respekt for drakta og supporterne og klubbens verdier og fantastisk rørende å se på selvfølgelig. Mange kamper på rad har dere med seier nå? Nå har vi 16 kamper på rad med seier, så det, selv om det nivå 5 i Norge, så vi jo stolte av det. Det skal nå til å mobilisere, og ofte kan man tenke seg at man får en utladning etter et opprykk, og vi har klart å vinne 2 stykker. Det synes jeg det står respekt av. Så det moro. Hva skal du gjøre nå for å motivere spillerne til å ta ut sist i de siste kampene nå? Nei, det fåbergkultur og vinne kamper. Det alt annet enn seier er, kan vel ikke si utenkelig, men det en veldig sterk drive og vinnekultur i Fåberg. Vi jobber mye med det, og det skal bli en vane å vinne. Det skal bli sånn at man ønsker det, både på trening og kamp, og vi jobber med det. Så når gutta går på banen, de 11 som til enhver tid der, og de andre som i stallen, har alltid et ønske om å vinne. Det ligger i Fåbergs natur. Og det ser vi jo her i dag også. Det løpes veldig langt.